Her kommer en liten video hvor vi skal vise litt hva som definerer en god maske til dykking. Altså hva er det vi ser etter når vi skal velge en god dykkemaske. Og så skal vi vise noen triks mot dog og vise de tre mest solgte modellene. Vi starter med bare å fortelle litt sånn helt generelt. Når du skal velge deg en maske til å være i sjøen med, så er det et par ting som absolutt må være på plass. Nummer en, det er at det skjørtet som ligger rundt masken her, det er helt nødt til å være i silikon. Det er fordi at det skal holde seg mykt og elastisk når du er i sjøen, selv når det er kaldt. Et sånt skrekkscenario her, det er sånne typiske rimelige masker man kjøper på sydenferie, der det er varmt både i sjøen og på land. Og så kommer man hjem til kalde Norge, og så stivner maskeskjørtet til, og så får du ikke masken tett. Så det er nummer en. Det må være silikon og veldig mykt og elastisk, for da holder det seg også mykt i kaldt vann. Nummer to, det er at dette skjørtet her, det må ikke slippe gjennom lys. Grunnen til at det er så viktig, det er litt det samme som å være ute på en dag med mye sol, hvor du velger å gå med caps. Hvis du har skygge rundt øynene når du er i sjøen, så åpner pupillene seg, og du kan mye lettere se ned i mørket, og så ned dypere i vannet, hvis det er dårlig lysforhold. Er det gjennomsiktig maskeskjørt, så vil solstrålet komme inn i masken fra siden, pupillene dine vil krympe, og så dykker du ned, og vil rett og slett se mindre, for øynene dine vil ikke få tid til å åpne opp igjen pupillene på et dykk. Så det er nummer en. Kvaliteten på maskeskjørtet. Nummer to, det er glassene. Ekstremt viktig at de er i herdet glass. Det kan du se ofte med at det er merket med en T på selve glasset når du kjøper de. Grunnen til at det er viktig, det er at de ikke skal knuse. Så når trykket stiger når du dykker, eller det er store temperaturforskjeller, så skal glassene tåle det, uten at det er noen risiko for at glassene eksploderer inn i øynene dine. Så nummer to, det er tempererte glass. Nummer tre, det er synsfelt. Og det går jo på at du skal se mest mulig, få minst mulig den der følelsen av å være en hest med skyggelapper, da du må bevege hodet mye for å se. Store, gode glass som kommer så tett på øynene som mulig. Da ser du mye, og du sparer deg for voldsomt mye energiforbruk, hvor hele tiden måtte bevege kroppen rundt for å se hva du har rundt deg. Du kan heller la blikket vandre. Når synsfeltet er dekt, du har funnet en maske med godt synsfelt, så kommer vi litt inn på det med volym. Det er jo en viktig ting å ta høyde for. Grunnen til at det er viktig å se på volumet, det har med hvor mye av din egen luft du bruker når du skal utligne trykk i masken på vei ned. Altså når du dykker, så må du blåse luft i masken for å gjøre trykkutligninger. Og jo mindre volym masken har, altså jo mindre luft det er inni masken når du har den på deg, jo mindre av din egen luft må du bruke på å trykkutligne i masken. Så da har du det. Silikonskjørt som ikke slipper gjennom lys, tempererte glass, godt synsfelt og lavt volym. Det er de tre eller fire viktige tingene når du skal velge deg en god maske. Da tenkte jeg skulle vise litt forskjeller på de tre mest solgte modellene. Den jeg har hatt i hendene her nå mens vi snakker, det er den som heter Frivannsliv Vision. Det er på en måte den mest solgte modellen. Den er ekstremt lett å få tett og passer på de aller fleste ansiktsformer, så det er på en måte sånn trygt valg hvis man skal ha seg sin første fridykkermaske, som er lett å få tett, og du ser godt, og den passer på ansiktet på første tur i sjøen. Veldig sånn trygt og godt kjøp. En av de mer populære modellene vi har, det er den masken her som kalles vidsyn. Og grunnen til at den heter det er jo nettopp det at du ser fenomenalt mye. Dette er jo en såkalt frameless maske, der hele maskerammen er i glass. Sånn at du har ikke noe dødparti mellom øynene heller, og du kan se veldig mye. Og vanvittig økt synsfelt, både horisontalt og vertikalt. Blitt voldsomt populær, og det her er jo en av de maskene vi selger veldig mye av til både fridykkere og apparatdykkere. Stort synsfelt i kombinasjon med et fortsatt lavt volum. En annen ting som gjør denne masken veldig populær, det er at den korter av veldig tett under nesen. Han har ikke et langt skjørt som strekker seg nedover overleppen. Og det gjør at de som har litt bart eller skjeggvekst, de får her en maske som tetter over barten. Og det er rett og slett lettere å få tett, til tross for at den ikke har et langt silikonskjørt som går ned over overleppen. Så det er vidsyn. Så har du nummer tre på listen, det er den som heter Action. Kort fortalt så er det bare en litt mer robust maske, hvor det er lagt til rette for å ha GoPro-kamera på masken, hvis du har lyst til å ha et kamera og filme når du er i sjøen. Fortsatt godt synsfelt, lett å få tett, litt sånn dypere skjørt i forhold til å kunne ha
litt mer behagelig demping mot ansiktet, i og med at du skal ha et kamera oppå her, og masken får da en høyere vekt, så har den lagt til rette for å kunne ligge litt noen stødigere mot ansiktet når du i sjøen, hvis du for eksempel må stramme stroppene litt ekstra, siden du da har et kamera på hodet. Men det liksom de tre mest solgte modellene. Tenkte jeg skulle vise et triks mot dog eller to. Når man får seg en ny fridykkermaske, så er det alltid sånn at de dogger når de ny. Det har ingenting med kvaliteten på masken å gjøre. Dog det forårsakes i all hovedsak av rester av silikon og fett og forskjellige ting som ligger på innsiden av maskeglasset etter at masken var ny. Sånn at det lønner seg absolutt å gjøre en jobb mot det før man går i sjøen, og så blir dogproblemene mindre og mindre med tid. Tips nummer én, det er jo enkelt og greit rett og slett bare å ta en lighter, og så få liv i flammen på den, så brenner på innsiden av glassene mens du lar flammen vandre rundt. Da legger det seg et lag dog med en gang der flammen der, og så vil man se at den doghinnen forsvinner igjen. Og rett og slett bare gå over hele masken sånn, og brenne vekk til du ser at doggen begynner å trekke seg unna. Det tips nummer én. Nummer to, det å ta kraftige vaskemidler som Zalo for eksempel. Gå hjem med nye masker, gnikke og polere hardt på tørre glass, skylle ut, gnikke, polere på nytt med ny Zalo, skylle ut og gjenta den øvelsen flere ganger. Du kan også kjøre den i vaskemaskinen. Noen bruker å legge et glass med tannkrem over hele glasset, og så helle cola oppi, og la det stå. Og jobbe over tid, rett og slett for å løse opp alle disse produksjonsrestene som ligger på innsiden av glasset. Så er det heldigvis sånn at dette er noe som er viktig å gjøre på nye masker. Du trenger ikke å gjøre det så veldig lenge, men det er en jobb som er verdt å gjøre når du har en ny maske for å unngå dugg i sjøen. Når du da på tur, kan du ta med deg en liten tube antidugg. Den er veldig fin å bare liksom legge innunder i drakten på når du skal ut i sjøen, så har du den med deg, eller der, eller i bøyen, eller i fangstnettet. En liten dråpe antidugg på tørre glass, så du gnikker utover glasset, skyller nesten alt ut av og tar på deg masken. Det gjør underverker hvis du fortsatt har litt sånn at du dugger litt her og der. På sikt, når du har hatt masken en god stund, når du kommer ut i sjøen, så før du gjør masken våt i sjøen, spytte i gnassene, gnikke, skylle en gang og på. Det vil da være nok. Men jo lenger du har masken, og jo lenger du jobber med den, jo mindre blir disse problemene med dugg, som jo er veldig irriterende. Så det er absolutt verdt å legge ned litt innsats i å få det vekk. Det var det. Takk for nå.